det dette er din runde. Det er, vi har lagt opp hele playet bare til deg. Der da, der da. Oi. Det var jo spray control på han der. Det er bare hardt ned der. Helt til du ikke husker spray. Han løpte i jungelen. Ja. Du har Molly. Sist på hele egen. Sipix. Kom on. Oh my god. Dropper han bomba. Han snikkes på oss. Fy faen. En er en spawn, men så. Liksom. Er du bridge igjen? Hallo? Ja, men jeg tok på skudd. Se på blodet. Jeg har lyst til å ha noe 70 inn. Hva? Ute? Og så får du enda et headshot. Jeg har 10 oppe. Tiden er 1-10. Ikke det er 50 sekunder bak den. Det er Asa som har vært klart hele tiden. Han har plantet bomben. Terje står midt. Jeg skjønner ikke hvorfor dere begge to satt litt. Terje har vært helt på en ny. Altså, Asa har vært klart hele veien. Å fy faen, sånn du sjekker med hans. Ja, ja, ja. Terje er underholds. Ja, det er jo sykt. Okay, taff, taff flikk litt om musen, begynner Terje å le. Han koser seg. Se da! Går det bra, Terje? Ja, ja, ja. Han er ute for lang tid. Det måtte være. Herregud! Hva faen er det nå? Alt for menneske. Du så det der? Nei, jeg så ikke det, Terje. Hva skjedde, Terje? Hva skjedde? Du skjønte det? Yes. Så du det? Nei, du. Det er veldig galt.